Det jeg liker best med jobben min er at hverdagen er aldri lik. Det er liksom noe nytt hver dag, og det trenger jeg. Jeg trenger variasjon i dagene mine. Det jeg ser etter når jeg er ute og tar bilder, er perspektiver som man ellers ikke ser så mye. Unike perspektiver. Hallo, folkens! Hei! Hallo! Happy year! Hallo! Det som utformer mest med jobben, er at det ikke finnes en fasit på ting, hvordan jeg skal gjøre det. Så jeg må liksom finne det ut mens jeg står i det, da. Dette har jeg tatt i Mumbai. En av veldig mange bygninger jeg tok bilder. Og disse kråkene her liksom flyr rundt bygningen på en sånn... Ja, de er liksom ute etter noe. Trygghet og stabilitet, det er jo viktig i et langsiktig perspektiv. Mitt forhold til pensjon er nok ganske ikke eksisterende. Jeg føler meg fortsatt veldig ung. Beregner min pensjon. Hvis jeg går ut med pensjon i alder av 69 år, så er det 45% av dagens lønn. Det er jo alt for lite. Vi kommer nok til å ha masse gøye ting å finne på når vi blir eldre. Så må vi finne en måte å få den høyere på. For meg er det nok ganske vanskelig å sette meg selv først. Ja. Jeg er vokst opp i en familie der folk er samlet hele tiden. Så det er nok det som går igjen. Det som er liksom fint å lage mat til folk, er at da kan man gjøre litt ekstra. Liksom bare det lille ekstra, liksom at man lager mat med kjærlighet. Da. I en pensjonisttilværelse så vil man jo på en måte, ja, du vil ha økonomisk frihet. Du vil gjøre de tingene som man kanskje ikke har fått gjort når man var i full jobb og sånne ting. Så jo tidligere man begynner, jo større sjanse er det for at du sitter igjen med en ganske god pott på slutten. Så, ja, egentlig. Jo tidligere man begynner med det, jo bedre er det jo.